voor mij om die presentatie van Advanced Ungdom de wel die check te leveren met echte ungdom. De jullie een of twee dingen. De enten poveke man te leveren ungdomelijk, alle die dreppen han. Som du ser, det har ikke klart å drepe meg enda. Så, og det en fantastisk gjeng til å være med. Jeg gleder meg hver eneste gang også, å være i lag med dem og lage musikk. De får mye ris også til deres ros. Men det en sånn flagship for ungdom i Trøndelag. Og så jeg veldig kry å være en del av dette, å bli inkludert. Så, også det er det siste som Bjørn Frode sa. Han er eksepsjonelt. Hvis det var ikke for ham, så det skulle være, hva kan man si, ingen struktur. Han er så strukturert, og faktisk, den kjemi, jeg har kjent ham for flere år siden 2000, tror jeg. 99. Ja, men det viser seg, sant, at Alzheimer-leiter blir interessert. Men jeg har alltid hatt en, følt at jeg hadde en god kjemi med ham. Og så med ham, og til å ha den administrative del. Og for meg som musiker, som prøver å dirigere, og så med den fantastiske gjengen, så jeg en veldig heldig mann. Så kan vi gi en sånn applaus for... En ting jeg la merke til med disse helgenseminar, at når vi kommer til søndagsmorgen, så det er ikke de på sitt livligste. Og jeg begynner å lure hvorfor. Det er på grunn av at de liker å ha en sånn fantastisk lek, og kanskje legge seg litt i det seneste lag, men sånn er det når du er ungdom. Og så får jeg se det sånn når du er advansert ungdom. Men vi avanserte ungdommer, vi har blitt vant med det. Men, så vi skal ha et stitch av Erik Whittaker, som vi hørte litt tidligere med Lux Aurumke. Og så den heter Sleep. Thank you.
Thank you.